Nynorsk barnelitteratur i klasserommet av Anne-Marta Vadstein. Det fins to norske offisielle jamstilte skriftspråk bokmål og nynorsk. Gjennom å lese nynorske bøker blir en kjent med det nynorske skriftspråket. Det er viktig å lese nynorske tekster før en skal starte med skrivinga. Språken møter i litteraturen, styrker elevenes egen skriving og lesing, bl.a. fordi de i litteraturen møter ord og setninger som de ikke møter i det munnlige språket. I denne miniforelesninga får du vite noe om hvorfor en bør lese nynorske barnebøker på mellomsteget, og få et innblikk i hva som fins av litteratur på nynorsk for denne aldersgruppa. Målet er at du som lærer kjenner til nok nynorske barnebøker til å kunne hjelpe elevene å finne bøker som de vil like. Det bør være et mål at elevene etter hvert velger bøker ut fra innholdet i boka, og ikke velger vekk de nynorske bøkene fordi de har ei forestilling om at de er vanskelige. Så kan en spørre seg hvorfor det er nødvendig å løfte fram den nynorske barnelitteraturen? Jau, det er kort sagt fordi han ikke er like synlig i hyllene. Dette kommer både av innkjøpsordninger i butikkene og av at det er færre nynorskbøker enn bokmålsbøker. I Kunnskapsløftet står det at elevene skal bli lesende høyt for på nynorsk på første og andre trinn, så lese sjølve fra tredje til fjerde trinn, og så skal skrivinga introduseres på mellomsteget. Det er sjølsagt ikke dermed sagt at elever på mellomsteget bare skal lese sjølve, også de trenger å høre nynorsk tekst bli lest høyt av læreren. Skal en bli god i et språk, må en bli eksponert for det. Dessuten gir høytlesing rom for felles opplevelser i den magiske bokverdenen og del i den samme kulturarven. Mange velger å legge høytlesinga si nær talemålet. Dette skaper et munnlig språk der fortelleren eller oppleseren spiller en stor rolle. I denne sammenhengen vil vi løfte fram hvor viktig det er å også lese teksten slik han står. Ei høytlesing der læreren er tru mot teksten, lar elevene oppleve den estetiske dimensjonen ved teksten på en helt annen måte. Slik opplesing tilbyr språklige modeller som elevene kan smake på og ta med seg. Det kan være alt fra enkeltord til større språklige strukturer, sier Synnøve Song. At læreren leser høyt for elevene også på mellomtrinnet, modellerer både det å lese høyt, elevene lærer nynorsk gjennom øyre og det gir felles opplevelser. Det øker bevisstheten om at vi skriver og leser tekster på nynorsk eller bokmål, men vi snakker dialekt i dagligtalen. Av og til vil det være nyttig at alle i klassen leser den samme boka. Å følge med i boka eller teksten mens læreren leser høyt, kan også være en fin metode å få kjennskap til nynorsk tekst og lydbilde, særlig i en oppstartsfase. Mange bibliotek tilbyr seg å sette sammen bokkasser til utlån. Noen fylkesbibliotek har også hele klassesett til låns, som en kan få frakta til lokalbiblioteket med bibliotektransporten. Når eleven skal lese sjøl, vil det være mer inspirerende å lese bøker, som han han har valgt ut, og som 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 handler om noe som han interesserer seg for. Som lærer bør du kjenne til et bredt utvalg av nynorske barnebøker, slik at du kan hjelpe elevene til å finne interessante bøker for deg. Høytlesing jevner ut skillnadene mellom de som blir lesende mykje eller lite for heime, og skillnadene mellom de som har norsk som morsmål eller ikke. Som vi vet dirigerer ikke Kunnskapsløftet metoden, men målet. Det er flere måter å nå dette målet på, og det er viktig at nynorsklæreren husker å dra nytte av alt det som fungerer godt i annen morsmåls- og språkfagundervisning. De samme didaktiske grepene skaper arbeidslyst og engasjement når det gjelder både nynorsk, bokmål og fremmedspråk. Mange ord er like på nynorsk og bokmål, og elevene klarer ofte å finne de ordene i en tekst som er ulike på de to målformene. Som ikke, hvorfor, heter, osv. Noe som ikke er så lett synlig for elever i denne aldersgruppa, er at setningsoppbygginga ofte er ulik på bokmål og nynorsk. Å lese nynorske bøker og tekster for elever gjennom hele barnetrinnet vil være nyttig for å bli kjent med setningsoppbygginga på nynorsk. De erfarer at nynorsk er et bruksspråk. Når du leser høgt for elevene, kan det være greit å være oppmerksom på noen ord som har litt ulikt innhold å uttale på nynorsk og bokmål. Til dømes blir ordet de på bokmål skriver de på nynorsk, mens det nynorske ordet det betyr dere på bokmål. Det er viktig å legge til rette for at elevene får lese bøker som handler om saker og ting som de interesserer seg for. Der skal finnes ei bok for hver elev. Det er mange ulike måter å dele inn bøkene på. Guri Fjellberg har laget ei økt til språkløper om én måte å gjøre det på, tolv måter å elske ei bok på. Hun har med nokre nynorske bøker i presentasjonen sin, til og med serien om Drakeguten av Asbjørn Rydland, Vaffelhjarte av Maria Parr og De et ikkje sjokoladepålegg i krigen av Ingunn Røyseth. Vi har valgt ut elleve nynorske barnebøker som vi vil presentere i en film som er neste element i denne økta. Noen av bøkene er enkle og korte, medan andre er lengre fortellinger. Vi ønsker å presentere bredda i den nynorske barnelitteraturen. Senere i denne økta finner du også ei bokliste med flere bøker, både skjønnlitterære og faglitterære bøker for barn. Og flere omtaler finner du på nynorskbok.no. Vær oppmerksom på at en del av klassikerne i barnelitteraturen, som til og Mio Min Mio av Astrid Lindgren og Charlie Sjokoladefabrikken av Roald Dahl, også finnes i nynorskutgave. Synnøve Sjong løfter fram at også eldre nynorsk barnelitteratur har en viktig plass i bokmålsklasserommene. Så les eldre bøker, les klassikerne. Men glem heller ikke at det er viktig for elevene å lese bøker som er skrevet i deres samtid. Det kommer stadig gode nynorske barnebøker, med et rikt og levende språk. God tilgang på nynorske barnebøker og jevnlige høytlesingsøkter er det beste utgangspunktet elevene kan få for egen skriving.